Stilt i siktet sitt riktig enda. Røsland får tak i den, tar en kjapt tre, setter den og blir... Ja, fin sitt. Han tredje under Røsland der, på både kolt. Det var 96%, tror jeg.
Røysland setter ikke den. Røysland med full fart fremover i banen til Lilla. Nå er det... Fin passning. Ja da, den går. Davidsen får et trepoengsforsøk åpen. Røysland setter den. Røysland, ball tre. Sender av. Det er som har en å si om denne situasjonen. Lang passning fra Hammerud. Røysland, trepoengsforsøk. Sitter bare. Seg ballen ut til Røysland på god tid, setter den. Røysland er...